klarer ikke! Hvorfor meldte jeg meg frivillig til å lage dessert til Lady Synchrons etter konserten? Du vet at stilen hennes er så knivskarp at jeg kan kutte en kake litt. Vi kan hjelpe til! Vi er så å si Lady Synchron-spesialister! Chrissy tvang meg til å se alle videoene hennes. Jeg har lest alle artiklene. Kirsty, vi vet absolutt nøyaktig hva hun liker. En pie or pie? En T-rex kakepoli? En banana spentana? Dobbelt piskede muffins! Dette er Lady Synchron. Hun liker dobbeltpiskede muffins. Det er kakapolis eller ingenting. Jeg lager min egen! Da var vi klare. Åh, de ser så gode ut alle sammen at jeg blir forvirret. Lady Synchron må bare velge. Ja, min. Som om... Dette kommer ikke til å gå bra. Nei! Hva kommer Lady Synchron til å tro? Jeg tror at du har fanget min knivskarpe stil i en kake. Briljant! Godt at vi vet nøyaktig hva vår favorittstjerne liker. Ok, på en måte. Nesten klar. Godt. Jeg vet ikke hvor mye lenger de kan vente. Sulten! Hvis jeg ikke får smake litt av din helnye som snart skal bli berømt smørmelk-pistasje-rognebær-sand-crunch i løpet av 10 sekunder, så kommer jeg til å... Bær i forbindelse med pistasje, smør i... Da jeg drømte om denne nye smaken, hadde jeg ingen anelse om at den skulle bli så populær, selv før jeg lagde den. Klar! Må sørge for at jeg har nok til alle sammen. Polly! Nei! Hvordan slår vi av denne tingen? Med den bryteren! Hilly! Eller med den bryteren! Dette stedet ser helt tomt ut! Vi kan spise oss ut! Eller? Jeg elsker iskrem! Sukkerkick! Så bestod vi inspeksjonen, Oberst Chrissy? Absolutt. Disse bildene går rett inn i mitt beste venneralbum. Fordi det handler om oss som gode venner og som ser bra ut. Og ikke glem å smile! Jeg ga dere en plassering av en grunn. Det må være Shani, Kirsty, Lia, Laila, meg, og så Polly. Hei! Hvem trykker på knappen? Ikke kult. Den er ødelagt. Jeg fikser den. Åh, fiks den fort! Dette er bare ikke så det jeg ville ha! Fikser det. Alle sammen, prøv å være rolige. Ferdig! Gjør dere klare! Smil! Jeg synes du sa at du fikk... Jeg skal fikse den neste! Nå! Disse skal ikke inn i mitt album! Chrissy, håret ditt er så... Wow! Se et bilde av deg som ikke fikser en ting! Det er ganske morsomt! La meg se en gang til! Beste bildene av venner som er bestevenner noensinne! For kul for deg og meg! Lady Synchron, her kommer jeg! Kan du forklare? Så, de er i denne konkurransen. Vinneren får et besøk av Lady Synchron. De tror de allerede har vunnet. Det tror ikke jeg. Å nei! Hvem skal fortelle dem det? Jeg har en idé! Ikke jeg! Kanskje de ikke behøver å få vite det? Jeg sa at vi kom til å vinne! Ah! Hun ser høyere ut på TV! Ekkelt! Hun er så stilig! Vent! Det er favoritten hennes! Ja, alle vet at hun elsker ansjos! Vent, dette stinker! For kul for deg og meg! Jeg kan den! Ok, jeg hadde ikke planlagt så langt fram, faktisk. Ok, jeg kan ikke hele...
greia. Saken er, dere vant ikke konkurransen, og jeg tenkte ut falske Lady Synchron. Skulle ha fått henne til å spise en ansjos. Juhu, diva på dekk! Jeg vet at han ikke kan hele greia. Jeg henter ansjosen. Er egentlig glad vi ikke vant, da. For dette endte opp med å bli så mye moro. Før hver bursdag gjemmer vennene mine en stor presang. Og så finner jeg den og kikker. Jeg er så dårlig på tålmodighet. Men de blir flinkere til å gjemme. Aha! Jeg elsker jakten! Rick, Polly vil absolutt lete der, så jeg gjemte den store P på mitt favorittsted, Laila. Ok, Lailas favorittsted, kjøpesenteret! Laila, virkelig kjøpesenteret? For lett! Jeg gjemte presangen på toppen av oversiktsfjellet, der den er trygg for presangskikkende Polly! Shani, de har ikke peiling på hvem de har med å gjøre. Superenkelt! Det må være bursdagskaken! Flytte de igjen! Den store overraskelsen er hjemme hos Polly. Smart! Likte du presangen din? Hvilken presang? Noe du ikke kunne kikke på! Eventyr! Vi jobbet virkelig hardt med det! En villgåsletende søpplejakt-ting? Var det presangen min? Ja! Likte du det? Det var min idé! Nei, det var det ikke! Det var vår idé! Håper du hadde det gøy! De vet hvem de har å gjøre med! Beste bursdagspresangen noensinne! Å, kom igjen! Gjesp! Det var ikke noe plask, ja! Dette er et plask! Se opp! Mageplask! Beste plasken noen gang! Og det, bjørnebobla, er sånn du... Bjørnebobla? Bjørnebobla? Bjørnebobla! Hvor er hun? Bobler kan per definisjon ikke drukne. Ikke tale om! Du ødela henne! Hvordan kan vi skille henne fra... Kutanter har ikke foreldre, vel? Vent, det er lett. Vi setter henne sammen igjen. Kan vi gjøre det? Ja, gjør det hele tiden. Ok, første gang. La oss pakke sammen noen bobler. Og det var alle sammen. Bjørneboble, kan du høre meg? Ok, det gikk ikke som planlagt. Det er en frankenboble! Bjørneboble! Bare å innrømme det. Bjørneboble fikk oss til å få til det beste flasken noensinne. La oss gjøre det igjen! Vi så deg komme. Jeg var ikke redd. Vi kjenner alle triksene dine, Polly. Du kan ikke skremme oss. Godt forsøk, men er dere sikre på at jeg ikke... Blackout! Hei, cool! Hei, vi er ikke redde for mørket heller. Men jeg skulle gjerne hatt en lommelykt. Greit, kommer straks tilbake. Jeg stikker nå. Rett bak deg. Å, kom igjen. Jeg trodde dere kunne alle triksene mine. Og jeg tar denne. Og denne. Det var moro. Ikke sant? Unnskyld. Å, unnskyld på ordentlig. Å, ingenting å være redd på. Ok, kanskje det er det. Rick, folkens, er det noen her? Ok, all right. Antar at jeg ikke kan alle triksene deres. Bra gjort! Hvile! Vet dere ikke hvor vi er? Se øynbrynet mitt vokse ut for å late som om jeg bryr meg. Vi er midt i Bermuda-rektangelet. Du mener Bermuda-triangelet? Å, nei. Bermuda-rektangelet er mye verre. Verre? Som er hvordan da verre? Se! Et sunket piratskip! Dette kan være vitenskapelig viktig.
har ikke mye tid. Piratene fra Bermuda-rektangelet kommer til å angripe. Jeg stikker og henter vannballongene. Det er alt vi har. Så nå vet jeg hvordan vennene mine oppfører seg i en krise. Men det de ikke vet er... For mye vekt på én side! Rick, Shani, Kirsty, alle sammen! Gå til høyre og vær klare for action! Blir angrepet? Jeg mener, sett på alarmen! Angrip! Denne spenningen varer ikke lenge. Ikke lenge nok for meg. Så jeg planla på forhånd. Klar for mer action! Perfekt bilde! Laila, vi har det travelt. Bare 30 minutter til sollyset når fossen. Jeg mister det perfekte bildet. Vi kan ikke gå dit i dette. Det er ikke noe vits i å ta et bilde hvis ikke vi ser bra ut. Og det er ikke noe vits i å se bra ut hvis vi ikke kan ta det bildet. Lia vil ha bra lys. Laila vil ha gode sko. Og jeg vil ha en fin opplevelse. En snarvei, Polly? En snarvei gjennom ekkelt stikkende kjoleødeleggende bjørnebær? Er det din gode idé? Det var. Men under funker også. Virker for hvem? Førstemann til toppen! Åh, disse skoene var ikke laget for dette! Eller dette! Noen flere gode ideer? Min beste så langt! Jeg måtte spørre! Akkurat i tide! Ikke perfekt! Se på klærne mine! Selvutløseren, fortere! Se her, du! Nå er dere perfekte! Perfekt gjørmete! Perfekt bilde! Siste mann er et rattenbegg! Vent! Ikke tale om perlen min! Borte! Du stjal perlen min! Perleskurker skulle vært straffa! Laila trekker ingen konklusjoner. Hun tauer dem inn. Du vet at det er en østers, ikke sant? Og østers lager perler. Hæ? Vær snill! Jeg vet hvor perler kommer fra. Butikken! Gi meg perlen min! Det er tegnet mitt til å gå og surfe! Min! Polly, det er greit! Jeg fikk den tilbake! Hei, folkens. Det stikker! Ditt sjøvannhovne, skarpskjellede beist! Du kan ikke få meg til å gi den tilbake! Det er den peneste. Litt flaut. Vel, se på alle perlene jeg har nå, da. Bare mine. Råkult, tror jeg. Men Laila, perleskurken burde blitt straffet. Unnskyld. Du gjorde det riktige. Du har bare 10.000 igjen. Og jeg vet hva du tenker. Hvorfor kjører jeg gjennom Polyville så fort som jeg kan? Med 37 ballonger, 59 stoler og en hund. Jo, alt begynte nå i morges. Den begynte omtrent som alle morgener begynner. Alle morgener da du og vennene dine finner ut at dere skal lage et moteshow i bakgården. Laila, vi lager bare dette moteshowet for moroskyld. Ja, nettopp. Og hva er morsommere enn å gjøre ting helt perfekt? Hva kan gå galt? Vi skal jo bare gå ned catwalken. Ja, det går ikke an å gå på feil måte. Eller? Så klart du gjør det, Leia. Å gå på catwalken er en kunst. Proffer kan øve i årevis på bevegelser som side, sprade, skritt. Se. Ja, selv ikke jeg har perfeksjonert den enda. Hvis vi skal gjøre moteshowet vårt perfekt, må vi holde oss til langt enklere steg. Men ta det med ro.
Det går bra. Alt skal gå helt fint. Synes det var fint allerede? Så lenge jeg har dette, mitt fine lykkesmykke. For et kjempefint armbånd. Men bringer det virkelig lykke? Jeg vet ikke helt, men jeg liker å ha det på ved spesielle anledninger. Er dette en slik anledning? Jeg trodde dette bare var et bakgårdsmoteshow. Aha! Når det kommer til mote, er alle anledninger helt spesielle. På plass, folkens! Velkommen til det første årlige Hollyville bakgårdsmoteshow! Alle jentene har på fantastiske antrekk, laget av vår egen Chrissy. Vår første modell er Laila. Oh, wow, jeg må innrømme, hun vet hva hun snakker om når det gjelder å gå på catwalken. Nei, gå sånn her. Bare gjør som jeg gjør. Ja, vi gjorde sånn som deg. Det gikk da ikke så verst. Vi fikk en unnskyldning til å komme til salongen og vaske av all den gjørmen. Ja, og dessuten tror jeg at publikum elsket showet. Ja, det var langt unna total katastrofe. Jeg håper dere ikke klandrer meg for det som skjedde. Neida. For det kan ikke ha vært min skyld. Når det kommer til mote, gjør jeg aldri feil. Å, gi da. Alle gjør da feil. Ikke jeg. Jeg prøver å finne ut av hvorfor dette ikke ble helt perfekt. Men jeg kan ikke sette fingeren på det. Nettopp! Det må ha vært armbåndet mitt. Hva mener du? Jo, på et vis. I stedet for lykke, må det ha gitt meg ulykke. Det finnes ikke noe sånn som ulykke, sånn rent vitenskapelig. Jo, det må ha vært det. For det kunne virkelig ikke ha vært min skyld. La meg ta det av, så skal jeg vise dere. Det må ha satt seg fast da jeg falt. Laila! Nei! Fort, Shani! Skru den av! Jeg ville ikke tro på det, men det er faktisk sant. Det går bra, Laila. Så du er ikke perfekt. Hva? Nei! Jeg mente at det er sant at armbåndet er forhekset. Det er et ulykkesmykke. Jeg gjentar, det er ingenting som heter ulykke. Sånn rent vitenskapelig. Nei, det du trenger er sikkert bare litt forandring. La oss dra oss det og... Jeg kan ikke gå ut med dette. Da blir jeg sikkert slått ned av lynet eller truffet av et fallende flygel. Nei, det skjer ikke. Det er lett for deg å si. Du har ikke et ulykkesmykke som sitter fast på håndleddet. Jeg går ikke ut herfra med det på. Bare gå i forveien. Jeg henter henne. Laila, går det bra med deg? Ja, nå så. Jeg fant noen gjenstander som kanskje vil fikse problemet. Tror du dette vil snu, Helle? Det har jammen forandret stilen din. Nei, ingen speil, takk. Tenk om jeg knuser det. Da blir det enda mer ulykke. Nå er du helt tåpelig. Å dekke deg med masse firkløver og hestesko. Jeg vet, jeg vet. Jeg ser umoderne ut. Å, Polly, nå må du hjelpe meg. Ta det med ro. Vi går og ordner dette. Gå? Hvor da? Tenk om det går en svart katt over veien foran meg. Bare bli med. Den greia sitter skikkelig fast her. Hvis du ikke får av armbåndet, kan du i hvert fall vise Laila at det ikke har noe med hell å gjøre? Så klart, for det finnes tross alt ikke noe sånn som ulykke. Sånn rent vitenskapelig. Sant. Alt er bare sannsynlighet. Ja vel, greit. Hva er sannsynligheten for at du kan bevise det vitenskapelig for Laila? Det er ganske så sannsynlig. Hils på Kortbåt. Hun er programmert til å vinne halve tiden og tape halve tiden. Og det gjør hun alltid. For det er ikke noe som heter ulykke. Se! Kortbåt vant! Ok, og denne gangen vinner Laila. Kortbåt vant! Nei vel, men denne gangen... Kortbåt vant! Kortbåt vant! Kortbåt vant!
kortbåt! Heia kortbåt, heia kortbåt! Vann, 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 vann! Hæ? Det har jeg aldri sett før. Da er det bevist! Armbåndet mitt er forhekset! Dette viser i hvert fall at ingenting var min skyld. Dette armbåndet er mektigere enn vitenskapen. Ja, da får vi bli uvitenskapelige. Armbåndet ditt brakte deg aldri ulykke før, eller hva? Mener du før moteshowet i morges? Nei. Hva er din hypotese, Polly? Noe må ha skjedd under moteshowet som fører til alle disse problemene for Laila. Vi må bare reversere det. Ja! Men hvordan? Ved å gjøre nøyaktig det samme som vi gjorde i formiddag. Men helt motsatt. Alt vi må gjøre er å gjenskape alt på samme måte som det var. Som burde være... helt umulig. Beklager, Polly. Vi får bare ikke hamlet opp med ulykkesmykket. Hei, det er du som tror på hell og lykke. Og jeg tror at en jente kan klare absolutt alt hun vil hvis hun bare bruker fantasien. Ja vel, hva er planen, Polly? Chrissy, du og Lia finner et annet sted å ha showet. Et sted med en scene og lys. Shani, du skaffer oss publikum. Vil dere gjøre alt det der? For meg? Etter alt det jeg rotet... jeg mener... armbåndene mitt fikk i stand? Så klart! Ja, for altså, vi er nok ikke perfekte. Men hvem trenger perfekt når du har venner? Og da har vi kommet omtrent til nå! Ja, det funker! Farvel, alle sammen, til det første årlige Pollyville baklengsmoteshow! Vi har det til modellene! Og der har vi moteshowets store stjerne, Laila! Laila? Jeg kan ikke! Alle de menneskene! Kan ikke se deg! De sitter bakovervendt, ikke sant? Hvordan skal jeg klare å gjøre det? Med mitt dårlige hell kunne jeg ikke ha gått perfekt forover en gang. Hvem trenger perfekt når man har venner? Jeg mislyktes. Jeg klarte ikke å gå perfekt. Som er supert. Hvorfor er det supert? Du har allerede gjort en feil, så da kan du glemme perfeksjonismen. Da er det bare én ting igjen å gjøre. Bare ha det gøy. Men med armbåndet kan jeg ikke det. Men dere nekter å gi opp, eller hva? Vi er her om du snubler. Bare prøv. Sidespradeskritt? Niks! Hun tar nå et baklengs sidespradeskritt. Men er det mulig, da? Det er nok det. Jeg klarte det! Jeg mener, jeg var ikke perfekt. Men du var super! Du har rett, jeg var det. Jeg overvant armbåndet. Nei, men har du sett? Det må ha åpnet seg da jeg falt. Altså... jeg er ikke helt sikker på om dette noen gang var ulykke. Var det ikke? Hva var grunnen til alle problemene da? Jeg tror nok det var meg. Jeg trodde jeg måtte være perfekt. Men vet du hva? Hvem trenger perfekt når man har venner? Jeg håpet at du ville se det på den måten. Med bare litt fantasi er det ingen grenser for hva en jente kan klare. Jeg har selv et baklengs sidespradskritt. Ja, greit. Kanskje litt grann fantasi og litt grann øvelse.